sammen i den posisjonen. Bare sov i den posisjonen. Det er kjempebra. Snakke bare til deg hvis jeg tar med skuldra. Snakke noe til deg. Våkne opp. Begge to våkne opp. Du poser deg så langt. Jeg vet ikke. Poser du deg? Ja. Ja, det er kjempebra. Så bare jeg sov. Kjempebra sov. Jeg husker ikke alt du sykker ned fordi det var